Altså, dette her er jo ikke ukjent for noen. Dette er Thuja, og jeg sier det rett ut. Dette er den billigste og kjipeste sorten du kan ha. Men den kan bli fin. Av og til kan det som er billig også bli bra. Jeg vil ha den smal oppe og bred nede, for jeg vil at solen skal gå helt ned. Hvis jeg klipper den helt rett, så kommer aldri solen ned. Og så blir den glispete, og så blir den stygg nede. Men jeg vil at den skal være som en stram, grønn vegg. Den skal ha vært veldig billig, men når vi er ferdige, da skal den se ekstremt eksklusiv og dyr ut. Denne hekksaksa er jo helt fantastisk hvis du tar ett og ett solitærtre. Når jeg har så mange, så har jeg lyst til å prøve meg på en som er litt motorisert, så vi kommer oss unna med det og blir ferdig. Den vil se helt nybarbert ut, men den blir 100 ganger finere. Bred nede, smal oppe. Sånn skal en hekk være.